lese at 39 000 ungdommer opplever å bli mobba i skolen. Stadig så hører vi om ungdom som opplever at rommet for å passe inn blir så smalt at de opplever at det ikke er plass til dem, og mange av de faller ut av skolen. Aktivitet er bra, og mange ganger så er den beste omsorgen en kan gi, det er å stille krav. Men å framstille ungdom som trenger hjelp fra NAV som burgerspisende slabbedasker virker mot sin hensikt, og kan i ytterste konsekvens bidra til å legitimere mobbing av ungdom som sliter. Er statsråden enig i dette? I elevundersøkelsen som ble gjennomført høsten 2016 og presentert sist uke, så får elevene referert en definisjon på hva som regnes som mobbing. Og det er, sitat, med mobbing mener vi gjentatte negative handlinger fra en eller flere sammen mot en elev som kan ha vanskelig for å forsvare seg. Mobbing kan være å kalle en annen stygge ting og erte, holde en annen utenfor, baksnakke eller slå, dytte eller holde fast. Sitat slutt. Å beskrive ungdom som trenger hjelp fra NAV som burgerspisende slabbedasker er ikke pent. Dersom det blir snakk om slik ordbruk gjentatte ganger og mot en person som kan ha vanskelig for å forsvare seg, vil det også kunne regnes som mobbing etter den definisjonen som brukes i elevundersøkelsen. Regjeringen er opptatt av å bekjempe mobbing på alle samfunnsområder, enten det rammer skoleelever eller unge som trenger hjelp fra NAV. Mobbing er skadelig og skal bekjempes. Derfor gjennomfører regjeringen nå en rekke tiltak for å forebygge mobbing i skoler og barnehager. Et av de viktigste tiltakene er å styrke de voksnes kompetanse på dette området. Det dreier seg både om å forebygge, avdekke og løse konkrete mobbesaker. I tillegg har skolen utfordringer med voksne som mobber elever. Gjennom elevundersøkelsen svarer 1,8% av elevene at de blir mobbet av lærere eller andre voksne på skolen. Undersøkelsen avdekker at den voksne kan ha sagt sårende ord om eleven, ledd av eleven på en sårende måte, fått andre elever til å le av eleven, eller den voksne har fått eleven til å føle seg utenfor. Det kritikkverdige utsagnet som representanten Håheim refererer i sitt spørsmål har mange fellestrekk med disse formene for voksenmobbing. Det er helt uakseptabelt at voksne mobber skoleelever, og det er like uakseptabelt når andre voksne kommer med sårende og nedsettende beskrivelser av ungdom som trenger hjelp fra NAV. Regjeringen har en nullvisjon når det gjelder mobbing. Det er det eneste vi kan ha. Dersom vi lykkes godt i dette arbeidet i barnehager og på skolen, kan vi håpe at det også påvirker folks holdning til mobbing når de kommer ut i arbeidslivet. Jeg kommer for øvrig til å gjøre nærmere rede for regjeringens tiltak mot mobbing i svar på spørsmål 17 senere i dag. Hvor? President, takk for et, jeg synes det var et godt svar, veldig tydelig. Og så er statsråden inne på at hvis det skal være mobbing, så må det være gjentatte ganger, men det er jo ingen tvil om at denne annonsen har vært spredt gjentatte ganger. Denne annonsen har disse ungdommene som sliter sett mange ganger. Så det er det nok ingen tvil om, og da blir jo på mange måter paradokset når statsråden snakker på vegne av regjeringen, at det er et regjeringsparti som står bak denne omtalen av en gruppe unge mennesker som er avhengig av hjelp fra storsamfunnet. Hjelp som på mange måter regjeringen ikke i stor nok grad har evnet å gi disse ungdommene, fordi disse ungdommene kanskje har blitt mobba, utsatt for ting, ikke føler seg hjemme i et skolemiljø, og så blir de utstøtt, de faller ut, og så får de ingen jobb. Og da er mitt spørsmål, president, mener statsråden at partier som sitter i regjering, som styrer, som har ansvar, har et særlig ansvar for hvordan man omtaler ungdommen i landet vårt? Statsråd Helgesen. President, jeg mener at alle voksne, ansvarlige mennesker har et ansvar for hvordan man omtaler andre mennesker, og ikke minst barn og unge. Jeg mener også at partier som sitter i regjering har et særlig ansvar for å vurdere budskap og signalgivning. Så er det slik at sammenhengen et budskap gis i, også vil gi pekepinne på om dette dreier seg om mobbing eller ikke. Jeg skal ikke kommentere den aktuelle saken, men det er viktig at vi som myndighetspersoner eller representanter for partier som sitter i regjering eller for den del i Stortinget, tar ansvar for å ikke bidra til språkbruk som kan være eller kan forstås som mobbing. Håheim. Ja, president, takk for det svaret. Noen av disse ungdommene det gjelder har jo gått ut og tatt ganske kraftig til motmæle. En av de var jo Sebastian Gansmo, som
12. januar i år til NRK sa følgende om budskapet fra FRP. Budskapet de sender er at unge mennesker som går på NAV er late drittsekker, som ikke engang gidder og rekker å spise opp burgeren sin før det er på tide med en middagslur. Jeg finner meg mye, men å bli presentert som dette, å bli mobbet av FRP, og bli fortalt at de forakter meg på denne måten, det aksepterer jeg F ikke. Sitat slutt. Sånn at de som er der ute oppfatter dette meget krenkende. Det er ganske alvorlig fra et parti som sitter i regjering, og som sitter i regjering sammen med statsrådens parti. Så det er mitt siste spørsmål til statsråden. Har statsråden tatt dette opp med sine kolleger, regjeringskolleger i Fremskrittspartiet, og plassert ansvaret der det hører hjemme? Fordi det å tie stille er jo også å akseptere mobbing. President, jeg har ikke tatt dette opp, men jeg kan forsikre representanten Håheim at regjeringens politikk er at NAV skal være en hjelp for å få unge i virksomhet. Og det skal være en hjelp til å stå på egne ben, det skal være en hjelp til å få selvtillit i livet, sånn at man kan klare seg selv. Og de initiativene som arbeids- og sosialministeren tar i så måte, er viktige. Og det gjelder også tiltak på mobbeområdet som ligger til hennes område, slik at regjeringens politikk og regjeringens holdning og regjeringens budskap her er det ikke tvil om. Vi aksepterer ikke mobbing. Vi mener mobbing er skadelig og skal bekjempes. Og vi mener at unge, enten de går på skole eller er i NAV-ordninger, skal behandles med respekt og få den hjelp de trenger for å stå på egne ben.